være greit nå. Men. Hva får han gjøre? Jeg gir masse dipp til bakken nå, vet du. Hva har du sett? Har du sett for meg sport jævla muskjell? Bare skjønner at jeg hører ikke en dritt hva du sier. Ok, da. Har du sett for meg sport jævla muskjell? Deg? Ja. Jeg vet ikke. Jeg hadde ikke sett for deg, altså. Har du ikke bare sparet? Sikkert fucka et mann. Lover. Du ser fucka et uansett, så ikke tenk på det. Jeg har bilen nå. Enn så lenge. Har du? Wait, what? Der da. Ja, det kommer sikkert sånn shit opp igjen nå. You know. You know. You know. Every emotion hit me in the moment. I know where's ya. Why bother faggot? Fuck. Please ikke klikk. Please ikke klikk. Please ikke klikk. Jeg skal være til deg. Nei, jeg har allerede gjort det. Har du fortsatt sånn der change-up på kamera-greiene? Hæ? Har du fortsatt change-up på det der kamera-greiene? Kamera-greiene? Kamera-greiene! Ja, samme. Standard, eller sånn bytte av? Det jeg hadde. Ok, ok. Det har jeg. Jeg vet ikke om det var det som fucka meg opp, eller hva det var det, men ja. Vi får se da. Ok, go for it, mann. Aha. Skal jeg gå for da? Ja, hva faen, du fucka meg opp, mann. Få. Ok. Oh, shit! Fucka meg. Oh. Oh, yeah, bad. Come back. Nice. Okay, the other trip. Okay, go. Oh. Nei! Oh. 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 Nei! Oh my god, jeg trodde han skulle skjønne ut, så jeg ventet, vet du. Mm. Oh, shit. Oh! Hvordan? Yeah. Det var perfekt, da. Ah. Jeg vet ikke hvordan man også gjør. Nei, det var hard plass da. Har du den? Ja. Oh my god. Nei! Å. Fitte, kom igjen! Jeg landet på den, mann. Å, jeg er litt på taket, faen! Ja, han tar den jo vekk da, jeg vet ikke hva han driver. Nei. Jeg er klar. Nei, jeg vet ikke om jeg klarer det. Åh, bitch! Jeg flyr, men jeg klarer ikke å komme og lande der. Åh, shit, det er bad, det er bad. Det er bad. Det er bad, da. Går den inn? Åh, my god! Hvorfor? Jeg synes liksom tredden, da, men det gikk jo helt jævlig, vet du. Herregud, er det mye? Ja, det er galt, da. Hvor vil noen bli, da? Hvor var du, egentlig? Jeg var i gamle alder. Jeg var før i første år, da. Skjønt, tror jeg. Ok, jeg går ready. Jeg prøvde å være gentle, altså jeg ville ikke gå så fort. Kom igjen! Bra da! Nei! Ha fikk den til tida! Oh my god, you're fucked. Det ble noe dritt. Faen, ass. Jeg hadde ikke boostet, jeg hadde hatt boost på den. Får du den? Nei. Sucker. Nei. Ser du hvor flaks de har det? What? Åh, mann, det kan ikke bli mål, det. Oh my god. Få ut. Åh, det her er alle, mann. Nice. Spill i game. Nydelig, mann. Come on, get the fuck in there. Fy faen, jeg har
fan att det där, hade det gått innan man hade spittat på spelarna. Ja, not nice as FIFA. Okay, we're still in this. Ska vi glömma med det? Uh-oh. Oh no. Uh-oh. Oh, no. Nice. Oh, nei, jeg får den ikke. Han bomba. Ok. Get ready! Åh, han er weak, man. Litt del. Nei, kom inn! Ah, red. No boost. Fitte. Oh. Thank you. I'm sorry, man! Ah, I fuck off, man. Fitte. Ah. Er det mulig? Ikke, man. Han var jævla bad. Han var weak, man. Oh! Nei! Oh, my God! Ok, du går, du går. Ok, da. Vent så. Det er bad. Oh. Jævlig. Faen, dytter han ned, jævla fitte. Du kan skytte på meg. Ok, må gå. Åh! Oh! Oh, hoi! Amen! Wow! Jeg var så sikker på at den ikke skulle gå ut. Jeg var så sikker på at den ikke skulle gå ut, mann. Var pure flux, ok? Jeg trodde jeg hadde fucked den fra sånn. Ok, jeg går tilbake. Fy faen. Du er ikke en. Nei. What? Nei, kom igjen. Nei! Åh! Men! Nei! Hva faen? Men! Det var for drøy, jeg var alt for nærme ballen! Oh my god, man! Oh my god! Skulle gått inn, man. Jeg vet. Jævla, uflaks. Faen. Kom igjen. Åh! Oh! Oh! Let's go, man! Man, we're back. Hey, man. Nice. I feel it, man. Let's go. Jeg skal ikke snakke for tidlig, men jeg føler meg. Man, snakk det du vil, man. Oh, no. It's a free country. I don't know. No country is free anymore with Donald Trump president. That's så sant. Det er noe sant, man. Han er ikke kønn engang, man. Nei, han påvirker alle! Jeg tar den blinden der, man. Jeg feilet så jævlig det. Jeg feilet seg. Der, man. Fitt. Fan, jeg fyser så mye, man. Jeg har fyser så jævlig mye, man. Det er helt sjukt. What? Ja, man. Jeg har ikke fyser for mye, men jeg har ikke noe drit i for mye. Jeg er klar. Kom igjen, mann! Hvor er du? Nei! Åh, han tar over meg, mann! Fy faen, det er ikke noen boost heller da! Ikke helvete! Oh my god! Det er så jævlig lekk, mann! Hvor var du, mann? Du brukte 100 år! Mann, I waited for the perfect moment, ok? Men jeg venter kanskje ett sekund for lenge, mann. Oh my god, du pass. Det går bra, mann. En mulighet er alt du trenger. Kom igjen! Åh, har du treffet den her, mann? Hvor er du? Ah, men faen, han ser vinkeren min, eller? Keep it up! Åh, my god. Fitte! Rett han bak meg, da. Åh! Helvete, ass. Faen! Altså, jeg har lyst til å vinne, mann. Jeg kommer til å ranke ned, mann, jeg lover. Åh, my god. Faen! Vi fortjente så jævlig vinn. Han gjorde ene, gjorde ingenting, mann! Hvordan tappte vi? Nei, jeg vet ikke, mann. Jeg er like sjokkert som deg, ok? Hvordan tappte vi? Det var bad. Faen, jeg kan ikke skrive. Bad, mann. Bad.
Det går bra, mann. Det var bare jævlig flaks av vi, mann. Bad, mann. Ok. Okay. Nå tar jeg ballen. Ikke sant? Skjønner du? Go for it. Så skår du, mann. Ok, du klar? Get it. Ja, det var dritt. Jeg kom alt for tidlig, mann. Ja, men den var dritt i måneden. Jeg hadde tatt den, liksom. Hvis han ikke hadde bommet. Oh, shit. Oh, with the play. Takk og lov for at jeg gikk for den tidligere, ass. Fy faen. Ok, jeg er double boosten. Oh. Nei, bomba! Der kommer bomba. Kom back. What the hell? Hold opp. Jævlig over det! Glatt og gjerne. Traffer jeg, mann. Kom igjen. Fy faen! Ah, Drago! Nei! Nei! What? Var ikke det hit? Ja. Hva skjedde med deg, mann? Jeg vil ikke, mann! Ah, hva faen? Hva er det safety for deg, mann? Det er din. Han bomma. Jeg tror ikke det går for hans. Det er din, mann. Du er helt alene. Åh, shit. Er det mål? Kom på turen, kom inn. Det er lett, mann. Lett. Yeah. Jeg duka så jævlig, mann. Det blir din yourself, mann. Easy. Jeg duka så jævlig, mann. Ja, du gjorde det. Det var sykt. Det var sykt. Skal ha den, ass. Ja, mann. You got this, man. Du dobla demon din. Faen, de kjørte ikke heller da. Da kunne jeg kjørt Arne da. Det er vanskelig å vite. Oh, ok. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Oh. Åh. Hæ? Ja, snart. Jeg vil loot soon. Uh-oh. Oh. Jeg traff en akkurat, mann! Ok, go back! Oh, sorry! Bra. Jeg trodde den gikk inn! Men! Nei! Ikke kødd, da! Det går til min! Gud, det er så flaks! Faen, mann! Det er så jævlig flaks! Oh my god, det er så flaks, mann. Nei! Bad. Oh shit. Fy faen, nå så jeg et boost der, mann. Ja, jeg var altså treig. Åh, kom igjen! Åh! Ingen har byset. Nei. Det er høyt til ene, Mago! Nei! Jeg hadde ikke nok bus, og det gikk til helvete treit! Så kloss, man. Oh, shit. Ja, det var bad. Helvete, ass! Nei, så fært ut av så langt jeg kan. Fy bitch. Ikke boost. Veldig bra, man. Han feilet. Nei! Oh my god! Åh, herregud! Nydelig, man. Jesus! Nydelig! Hva er det dere for dem, ass? Hvis han hadde reddet den, mann, ha sin faen, det er klikken. Ok, du går. Jeg. Åh! Var god. Åh, jeg trodde han skulle skyte den opp til meg, så skulle jeg ta den. Åh, shit. Nei, ja. Faen, fordi hvis jeg ikke har lenger opp for dem, mann. Nei! Jeg landet skjeit, mann, helvete. Den kommer. Åh, jævlig! Jesus. Ja.
Lan dragon var öl! Hayır hayır, senin akıllı var. Bunu sorayım oğlum. Ağlasa. Ne var lan? Ne var? Ne var ne var ne var? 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 Ne Sorry. Nice, oh, fuck. I got it. Oh, the hell I'm telling you. Oh, yes. No boost, oh fuck! No! The glitch, man! Yeah, but I thought it was chest, but the fuck is... Ah, he glitched through, man! It's good, man. It's like he hit. No, Franco, I bomba, Franco. Vi bomma de jobben! Oh my god! Hva faen? Ok, da kommer vi da! Nei! My god! Hva skjedde der? Ja, skjøyden rett av bluffen da. Det var bad. Hva skjedde der, man? Det er bra det, vi hadde fortjent det målet her vi også. Nei, jeg bomba! Jeg har den, Du må han. Skal jeg gå tilbake? Det var så vidt. Hva gikk da? Har du den? Åh, oh, nei! Ok, ikke gå for den du. Ok, du har den. Nei, hvorfor så går jeg innen den borten? Nei. Ok, jeg tar den. Ikke. Sorry, jeg tok den bare. Har du den? Jævlig dum, altså. Fy faen, altså, jeg har den vært. Nei! Ikke vekk, man. Det er det viktig. Du har den, Yes. Åh. Ok. Wow. Det er lenger for deg, mann. Jævlig! Nei, den var helt sjuk. Hvorfor ikke han får den gang, mann? Det går bra, mann. Det går bra. Nei, gjør ikke det! Her er målet, også. Går du for den? Jeg har ikke boost. Faen. Hvor er boosten her? Let's go! Vi vant! Drago, vi vant! Oh my god. Hva er det, man? Thank god. Gud, vi vant. Jesus. What? Jeg fikk trofé. Jeg har allerede fått det trofé. Men place min er helt fuck, altså. Yay! Woo!